På fredag så fortsatte vi med numeriske metoder knyttet til partielle differensialligninger. Og det vi så på da var det første vi så på, det var parabolske problem. Og vi tok som modelleksempel så tok vi denne endimensjonale varmeledningsligningen. Vi forenklet den litt grann og satte C lik 1, og så så vi på lengdeintervallet 0 til 1. Og vi husker da at varmeledningsligningen hadde de her rammebetingelsene for Dirichlet-problemet. Vi tok og erstattet den partiellderiverte av U med hensyn på X to ganger med følgende differansuttrykk som vi hadde utledet tidligere. Og den partiellderiverte av U med hensyn på tida T erstattet vi med det her uttrykket her. Egentlig så skulle vi erstattet det, altså vi så på den partiellderiverte i punktet, for eksempel det grønne punktet her, med hensyn på tida t, skulle egentlig ha vært den verdien der minus en eller annen fiktiv verdi der delt på lengden her. Men i og med at vi ikke har noe sånt fiktivt punkt, så vi heller på den verdien som vi får når vi tar verdien i det punktet minus verdien i det punktet og deler på lengden som er da k. Så vi har en steglengde i x-retning og en som vi kaller for h, og en steglengde i t-retning som vi kaller for k. Steglengden er da avstand mellom disse punktene. Setter vi nu da inn disse to approximative uttrykkene inn i stedet for uxx og ut, inn i den endimensionale varmeledningsligningen, ja, da får vi følgende uttrykk. Vi får denne differanseligningen her. Hvis vi nu kaller denne parametern r for, altså k delt på h er andre for r, da får denne ligningen her følgende form. Og den representerer da den såkalte eksplisitte metoden for å beregne selve løsningen. Og metoden den går da ut på følgende. Vi tar bare rett og slett i det skjemaet her, så har vi alltid oppgitt de første verdiene nederst her, som jeg har angitt med grønt nå. Og basert på de grønne verdiene her, så finner vi denne verdien her. Og basert på den verdien der, den verdien der og den verdien der, ja, så finner vi den verdien der. Og på den måten så finner vi alle verdiene i neste rad. Og sånn fortsetter vi videre oppover til tredje rad, fjerde rad og så videre. Så det her er en forferdelig enkel metode å beregne løsninger på. Det eneste problemet med denne metoden her, det er at vi er nødt til å forutsette at denne parametern R, som er lik K delt på H i andre, er mindre enn en halv. Så vi er nødt til å bevege oss raskere i K, i T-retning, i forhold til i X-retning. Vi så også på en mer generell metode som kalles for Krank-Nicholsens metode, som ikke har dette problemet her. Fordi at Krank-Nicholsens metode den konvergerer for alle verdier av R. Ulempen med Krank-Nicholsens metode er derimot at vi er nødt til å gjøre mer omfattende beregninger. Vi er nødt til å sette opp like mange ligninger som det er da, punkter bortover på denne raden. Og vi får da like mange ukjente, og vi kan da beregne disse punktene som er i neste rad. Og vi gikk deretter gjennom et konkret eksempel på bruk av Krank-Nicholsens metode. Så avsluttet vi på fredagen i uke 1 med numeriske metoder for hyperbolske problem. Og eksempelet som vi så på, det var da denne endimensionale bølgeligningen som ser sånn her ut i det tilfellet at konstanten C er lik 1. Vi satte C lik 1 for enkelhets skyld, og vi valgte da intervallet 0 til 1 for x-verdien, og vi sa at T skulle være større enn eller lik 0. Og vi hadde da disse initialbetingelsene her. Som vanlig så har vi at u av x0 er lik denne f av x, og vi har at partiellderiverte av u med hensyn på tida i ved t lik 0 er lik funksjon g av x. Og i tillegg så satte vi da u lik 0 i randverdien for alle verdier av t.
så brukte vi da de approximative uttrykkene for den dobbeltderiverte som vi hadde bevist tidligere, og satte dem da direkte inn i denne bølgeligningen, og da får vi følgende differanseligning. Og vi får også i dette tilfellet en sånn R, eller i dette tilfellet R-stjerne, som vi kaller for K i andre del på H i andre. Og den oppstår når vi har ganger på begge sider med K i andre her, for da står det R-stjerne på den siden. Og setter vi nå H lik K, da blir denne differanseligningen seende sånn her ut. Som eksempel så setter vi for eksempel I lik 1, J lik 1, og da får vi at U1-2 er lik det her uttrykket. Og hva betyr det for noe? Jo, hvis vi står i punktet 1-2, så vil verdien U i det punktet der, den vil da være lik verdien i det der punktet, pluss verdien i det der punktet, minus verdien i det nederste punktet her. Hvis vi tar et eksempel til, setter meg i det punktet der, ja, da kommer U-verdien i det punktet til å være lik verdien i det punktet, pluss verdien i det punktet, minus verdien i det punktet. Så det betyr at når jeg har regnet ut alle, hvis jeg kjenner alle verdiene i de to radene nedenfor der jeg står, ja, da kan jeg lett beregne verdien i det punktet jeg står i. Problemet oppstår i den andre raden her, fordi at vi kjenner alle verdiene i den første raden. De er knyttet til initialbetingelsene, for da er t lik 0. Men står jeg nå i den andre raden her, så er jeg jo avhengig av å kjenne til u-verdiene i de to radene nedenfor. Og da er jeg nødt til å lage meg en sånn, et falskt punkt som jeg kan plassere der. Hvis jeg nå står i det punktet her, U1,1 vil da komme til å være lik U0, den verdien, pluss den verdien, minus den der verdien. Sånn som vi ser det her. Og vi kjenner jo ikke denne verdien i det punktet her. Og da er det at jeg anvender meg av at jeg kjenner til hva den partiellderiverte av U med hensyn på tida T er i det punktet her. Og det uttrykket for den er da lik den verdien minus den verdien. Altså partiellderiverte i det punktet her er da den verdien minus den verdien delt på lengden. Så når jeg partiellderiverer med hensyn på tida, så skal jeg da gå i denne retningen. Og det vil da være lik g1, altså denne funksjonen g av x sin verdi i det punktet her. Hvis jeg nå ganger opp da med 2k, da får jeg følgende uttrykk for den ukjente verdien her, u1 minus 1, den blir nemlig lik det uttrykket der. Og det kan jeg da sette inn i det uttrykket som jeg har her oppe, og da får jeg det uttrykket her. Så da kan jeg løse ut u1,1, som blir da det uttrykket her. Og generelt sett så vil jeg få at u1,1 kan skrives ved hjelp av denne formelen her. Så når jeg befinner meg i rad nummer 2, ja, da kan jeg bruke den formelen som vi ser nederst her for å beregne disse verdiene jeg har her. Når jeg kommer til rad 3, så har vi ikke lenger det problemet her. Da bruker jeg bare denne differanseligningen her direkte som jeg nevnte nettopp. Og deretter så vi på et helt konkret eksempel der vi brukte denne metoden.